mennesker som finnes der ute i verden. Jeg har fått et brev i posten, og det var kjempekoselig. Et ganske langt brev, og her står det blant annet «Kjære teatermamma», og det tror jeg nok er med. Brevet er fra Kristin i jentegruppa, og hun skriver litt om hva hun gjør i påska, og hvem hun har snakket med på telefon, og at hun har vært ute og gått tur. Og så står det her «Glad i dere alle i giraffen». Gøy oppgave dere lager til oss på nettet. Å sitte og strikke. Savne latteren din da. Hilsen Kristin Nerdal. Her, Monica driver på med trappetrening. Kjem i full fart nå. Gang nummer 9. Kjempebra, Monica. Her gjør du noen. Ja, det gjør han, vet du. Og Ragnhild. Og Ragnhild også? Ok. Og du? Kom igjen, Monica. Opp trappa, gang nummer 10. Tjoho, Monica! Hallo alle giraffer. Takk for at jeg var med og sang med på denne låten. Jeg synes at den var helt kul, den låten. Og det var jo kult å synge med stemmene i min bakgrunn. Hallo alle sammen på giraffen, jeg savner dere, og jeg ville bare si at jeg har laget min egen podcast som dere må høre. Og det handler om litt musikk, både jeg har lært og forskjellige ting, og det er veldig bra musikk der. Og dere kan godt gi en kommentar og hvor mange som har sett den. I dag holder jeg på med jordbærsyltetøy. Deilig med jordbær. Nam, nam. Ha det.